Jeg var veldig skeptisk til hvor mye de ville respektere grensene, spesielt litt eldre kuer, som kanskje litt harde I huet. Men det har jo ikke vært noe problem I det hele tatt. Hei, jeg Lill Bredvold. Thomas Bredvold. Og vi bor på Bredvold gård I Åsnes Finnskog, rett ved svenske grensa. Og vi har drevet med kjøttfø I 10 år. Ja. Og dette første gangen vi har kjøttfø på utmark, og det hadde jo aldri gått hvis ikke vi hadde prøvd Nofence. Ja, Nofence har virket som planlagt fra dagen. Nepal og pilotprosjekt, så litt brukserfaring har måttet gjort. Men strengt tatt så har de ikke rømt den eneste god. Nei, og for oss så jo det veldig tidsbesparende. For vi bruker utrolig mye tid på dette med å vedlikeholde gjærer og gjære inn. Og ikke minst å holde dyra innenfor gjæret. I fjor så brukte vi jo så mange timer på rømte dyr, til tross for at det var masse mat innenfor gjæret. Så var de jo ute konstant. Så det å ha Nofence og slippe dem I skogen jo helt fantastisk. Og det jo ikke bare det med tidsbesparingen, men også det at vi har så mye ressurser som ligger helt ubrukt I skogen, som vi nå faktisk får brukt, men på en forsvarlig måte. Vi har jo aldri hatt dyra på utmark før noen gang. Vi bor jo I ulvesona, og veldig nærme Sverige, og det jo flere etablerte flokker, ikke langt unna I luftlinja. Det jo rundt oss på alle kanter, egentlig. Ja, så vi visste jo at dette var jo en risk å ta. Men på samtidig så dette noe vi har debattert mellom oss lenge, da vi ser et utrolig stort potensial av ressursgrunnlag som ligger der, som bare gror igjen. Og ikke minst det at vi kunne ikke ha utvidet flokken vår hvis vi ikke fikk tak I mer beite. For dette jo et problem her ute. Men det jo også det at vi kan jo følge med på dyra på appen på en veldig fin måte, der vi har full kontroll på dem hele tiden og på hva de gjør, og vi ser hvis det noen forandringer I flokken. Og da får vi også beskjed om det. Og det setter vi stor pris på. For ellers hadde ikke utmark vært en mulighet for oss I det hele tatt. Det litt sikre, men klart. Noen garanti det ikke, men noen sjanse får den ta. Det et enormt matfater å ta til, så håper at det går bra. Vi har hatt ulveobservasjoner få kilometer unna mens de har gått I skogen I sommer. Men vi har jo et godt samarbeid også. Ja. Vi har jo tatt et godt samarbeid som gjør at vi får beskjed om ting med en gang. Sånn at da kan vi også flytte flokken hjem hvis vi ser at det noe som nærmer seg, eller store flokker som kommer vår vei. Så Nofence åpner en hel ny verden for oss.